Hei, velkommen til denne utgaven av Moromandag. I dag så er det da Trym og meg mot Sundal og Roald. Og i dag har vi en liten selskapslek. Så vi skal, uten å bruke hendene, bare hodet, flytte de tre koppene her til benken som står her. Der. Og resultatet skal da ende opp ved å være slik. Og det går på tid. Og taplaget får straff. Ja. Tydeligvis. Straff. Taplaget må legge ut i sosiale medier at de har tapt, og følg med på mandagens moro-episode på Insta. Yes. 3. Der ble jeg god. Ja, der. Oh, shit. Det er perfekt det der, altså. Oh. Der! Det er så bra det der! Kjedelig, Ekeberg. Slå den da. Jeg har ikke prøvd den da. Hallo! På for den da. Deilig, det er dobbelt bot! Deilig! Gå! Solglass er til oss. Deilig! Det er det nå da, litt sånn ned. Hva er det? Jeg må få noe til å stå på der, da. Åh, den koppen der, da. Det er rolig. Der. Ja! Deilig! Fint! Få tida. Bra tid. Nei, vi er fair game. Fair game. Det er greit. Klar? Finn han. Ok. Klar? Ja, kom her, klar? Ja, jeg er faen meg klar. Ja, klar. Ferdig, gå. Åh! Jævlig seier. Bro, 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 bro! Hva er det? Oi, shit. Sett nå. Der! Nei. Fuck, faas! Vi får vinn, da. Trym! Altså! Ja. Yes! Yes, du skal bruke den koppen, man. Ok. Jeg må hente den koppen. Roald!
spent på. Der, ja. Ferdig. Ferdig! Yes. Klar. Ferdig. Go. Slutt opp, da! Kødder du, eller? Han er stabil nok. Nei. Ta seg videre òg. Ja. Ikke mer. Siste avgjørende runde. Hva klarte Sunndal og Roald på? Forbløffende 39,63. Med fall. Det var imponerende. Og Sunndal, hva klarte Trym og Ekeberg det på? Jeg har ikke lyst til å Faen, altså. 39,50. Wow! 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 Bra. Nei, ærlig. Gratulerer. Gratulerer. Takk. Nei,